Veldig gøy å få lov å være med her i dag. Jeg er altså da, kan ta det med en gang hvem jeg er. Nå skiftet jeg to ganger, Bernt Aril. Det er sånn, en gang til. Sånn, ja. Og jeg har vokst opp i Afrika, og der er det viktig at når du har en doktorgrad, så må du vise at du virkelig har det. Og at du ikke bare later som du har det. Og så er det mange som sier at de er professorer, men så er de absolutt ikke professorer. Min bakgrunn er altså, jeg tok master på NTNU på kjemi, og etter hvert bioteknologi. Og så har jeg praktisert litt klinisk mikrobiologi, staffelokokker. Så hvis du lurer litt på halsinfeksjon i relasjon til staffelokokker, og ikke SARS-CoV-2, så kan du snakke med meg. Så tok jeg en doktorgrad i litt av hvert, og begynte å forske på mange forskjellige kreftformer. Og tok også da en miljøgreie, så hvis du lurer på drikkevann, og hva som finnes i drikkevann. De på Askøya, de snakket ikke med meg. Det var litt lurt. Men sånn er det. De snakket med min bror. Og da fant de ut hva det var. Til slutt. Så har jeg jobbet litt i det kommersielle. Som forskningssjef. Og så ble jeg da professor. Og jeg ble godkjent professor internasjonalt i 2006. Og så tok de en gang til. Og godkjente meg som professor også i 2010. Så nå er jeg dobbelt bekreftet. Men altså, min doktorgrad er altså fra Universitetet Osloensis. UiO, universitetet. Så der ser dere den autentiske greia jeg fikk da jeg hadde fått doktorgraden nede i Oslo-gryta. Ja, på det skikkelige, fine bygget der nede. Vi utdelte veldig viktige greier. Men nå er det sånn at de som vasker på gulvet nede på universitetet hos meg, jeg ser på dem som viktigere enn de andre professorene. Bare for det jeg har sagt. Så når jeg skal ha litt visdom og få litt kunnskap, så går jeg til henne som vasker der. Ok? Så det handler ikke om alt disse titlene, det er ikke viktig. Men kanskje jeg har lært litt for å se hva det blir ut av det her. Neste, ja. Der skiftet det samtidig, er det ok? Ja, du må. Ja, jeg har vært borte dette før, men jeg fikk lov og fikk Reodor-prisen for dette her i gull for denne her testen her, som da identifiserer forstadiet til kreft helt nøyaktig. Og det er fortsatt den eneste oppfinnelsen som har klart å gjøre det hittil. Så hvis dere vil lese mer om, så går du bare inn på den websiden der. Så kan du finne litt mer ut om det stoffet. Det baserer seg på en teknologi som kommer opprinnelig fra HIV-viruset eller bakteriofag T7. Nå har vi ferd med å flytte den teknologien også over i denne teknologien her, som baserer seg på bionanoteknologi, for å kunne gjøre screening hjemme. Så etter hvert så kan kvinner ta prøvene sine selv, bøker gå til gynekolog, og for dette da, de kan jo, må jo gå til gynekolog for andre ting, men for akkurat dette her så behøver de ikke å gå. Tar de prøven hjemme, og så fikser de ved å sette på prøven på denne kassetten, og så putter de inn instrumentet, og så rapporteres det direkte til din fastlege eller til din gynekolog, og så kan du bli kvitt problemet. Hvis du har et forstadie til kreft. Og du ser prosedyren til høyre der. Så dette er et forslag på en nasjonal screening som skal dekke da så rundt 700 millioner kvinner hvert eneste år, hvis det er det du ønsker. Eller hvis du ønsker å gå mot hjertesykdommer, så kan du gjøre samme prinsippet. Hvis du ønsker å fange opp hjerteinfarkt før det blir det. Altså tidlig aterosklerose, hvis det er det du ønsker å finne. Eller du kan gå for geosmin, som er et kjempeproblem ute i lakseoppdrettssammenheng. Så driver vi nå og prøver å finne ut hvordan vi skal fange opp de bakteriene som forårsaker litt smak på
laksekjøttet, som er et stort problem nå hos fiskeindustrien. Så rett inn i det som er poenget her, det er altså at dere kan gjette på hva det her er for noe. Skrevet i 1761, før USA fantes, før USA ble etablert, så skrev en nordmann her som heter Gunerius en artikkel, og dette er den første vitenskapelige artikkel i hele Norges historie. Aha, Johan Gunerius. Om, hva står det? Sjelens udødelighet. Hva? Er ikke det spennende? En vitenskapelig artikkel om sjelens udødelighet. Det er spennende. Og sånn holdt på de i mange år og skrev fantastiske artikler fra Bibelen. Vitenskapelige artikler. Og så har vi skrevet litt om en reformasjon her, så hvis noen vil diskutere det, så har jeg laget noen teser sammen med en annen professor fra USA. Så hvis dere er interessert i en ny reformasjon. Eller så har vi altså en third education revolution going on med Vishal Mangalwadi, som kommer hit i oktober til Norge og til Sverige. Han skrev, denne boka her er skrevet av mange forskere, og det er Vishal Mangalwadi som prøver å få Bibelen tilbake til samfunnet og til akademi over hele verden. Og det foregår akkurat nå. En tykk bok. Dere kan bestille denne her på den hjemmesiden der. Third Education Revolution. Også Truth and Transformation kommer der. Og jeg skal komme mer tilbake til det etter hvert. Men vi holder på å lage en plan for hvordan vi skal kunne få samlet den kristne styrken i et senter for å få rett og slett ta over den jobben igjen. At vi skal bruke de lokale kirkene, vi skal ut i samfunnet, og vi skal forandre samfunnet, og skal kirkene ut av ghettoene, og ut av sine egne ghettoer, og ut i samfunnet igjen, og forandre samfunnet, og forandre utdannelsen. For nå er forsøplingen gått for langt, synes jeg. Neste er da rett inn på temaet vårt her. Jeg liker å høre om, jeg satser på Bibelen, og det er Bibelen som jeg tar utgangspunkt i når jeg skal forske. Og jeg har laget min egen akademiske frihet på det, at jeg kan ta utgangspunkt i hvilken som helst tro, i det tanke eller teori som jeg selv vil finne ut av for å forske, drive utdannelse eller finne opp oppfinnelser. Og det har jeg selv definert på mitt eget universitet, og det er ingen andre som har protestert på det. Så jeg og min professorkollega, som ikke er kristen, vi er enige om at det er en bra definisjon på akademisk frihet hos oss. Og derfor snakker jeg nå i dag frimodig som en professor, fullt ansatt. Okay? Så vi hørte her i går også. I begynnelsen skapte Gud himmelen og jorden. Nå var jorda var formless and empty, står det. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was there. Så dette med seks dager, bare for å ta det med en gang. Det er helt tydelige vers senere i 2. Mosebok som helt klart forteller at det er seks 24-timers dager. Så hvis man ikke tror på Bibelen, så er det greit. Da er det ditt problem. Men her står det tydelig. Hva? Står det ikke helt klart her? For in six days, the Lord made the heavens. For in six days, the Lord made the heaven. Det står i 2. Mosebok, ikke i første. Så det er jo ingen tvil om at vi har dette her på det tørre. Så Så Gud begynte altså med et objekt, og det er det jeg mener det handler om, at Gud begynte med noe. Han begynte med et objekt, og det objektet var jorda, sånn som jeg ser det. Det var kloden med noe rundt, en himmel rundt, og jorda. Det var ikke noe verdensrom, sånn som jeg ser det. Det var jordkloden
med et objekt rundt. Og hvorfor jeg snakker om det fordi at jeg en laboratoriemann, og jeg jobber i praktisk vitenskap, og gjør praktiske erfaringer og eksperimenter på labben, og det derfor jeg sier dette her. Og derfor det viktig at det laboratoriet du jobber på faktisk i stand til å ta imot. Og det der jeg mener at det viktig at det ikke ser sånn ut. Hvis noen mener at ursuppa var et veldig fint sted å begynne å skape noe på, så tar man helt feil. For det at det fungerer overhovedet ikke i praksis på laboratoriet i det hele tatt. Så bare glem det. Nei, skal man begynne å gjøre noe, så må man begynne med noe rent nå. Ja, ikke det herlig? Hæ? Så flint. Åh, rene overflater. Ikke det flott? Og det så rent og fint, og alt i orden. Det det betyr, de første versene i Bibelen, tror jeg. Ok? Nå det bare mine tanker her, ikke sant? Men jeg tror at det det handler om. Det var ingen forstyrrende ting her. Vannet var veldig dypt. Det var mørkt, det var dypt. Det var rent. Det var ikke noe annet enn det var vann. Ingenting annet. Det var ingen forstyrrende partikler, ingen forstyrrende kjemikalier. Det var rent vann. Det det betyr til å begynne med her. Sånn? Ikke noe sånn gap theory. Nei, det var rent og fint. Vakkert. Dere enige? Hadde dere begynt å jobbe på labene, så var det bare søppel overalt? Hæ? Bare dritt? Hadde dere? Nei, det bra. Så et rent laboratorie helt ekstremt viktig. Og dere som har blitt utsatt for PCR, dere skjønner jo det også. At PCR hadde aldri fungert for dere når dere hadde tatt en sånn prøve i nesen og i munnen. Uten at det var helt ultrarent. Hvert av stoffene som brukes i PCR må være helt ultrarene. Og det samme visste Gud veldig godt. Faderen visste det godt. Og så det veldig viktig at hvis du skal få gjort det, studentene mine, jeg har fått lov, i hvert fall for en av dem. De har nettopp fullført nå. Se her. Her det fint. De har linet opp instrumenter og går med handsker og wow. Ja, det rent og fint. Og så det noen der. Har du sett det? Det noen på laboratoriet. Ja. Jeg tror ikke det går an å få gjort noe på labbet uten at det en person der. Person der, du enig? Hæ? Ja, og det til og med tre personer som vi kjenner godt. Faderen, sønnen og den hellige ånd. Amen. Ikke det sånn der? Faderen, sønnen og den hellige ånd, og de ett. De fylt. De fylt. Hæ? Av, altså de jobber sammen i en fantastisk enhet som vi bare kan skjønne litt av. Vi som gift, vi skjønner hva det litt, kanskje. Ikke alt. Og så kommer min greie da. Og nå hopper jeg ut i det, og jeg våger litt store ting her, så du får bare arrestere meg etterpå. Men jeg har tenkt masse. Altså det ingen, jeg tror ikke noe på at det var noe interessant verdensrom her rundt, i det hele tatt. Gud han fokuserte på det mest avanserte, til å begynne med. Og hvis dere leser om de 6 dagene, så handler det ikke veldig mye om verdensrommet dere. Det bare en dag vi ser litt om det, det ikke det? Så altså, det himmelen, og så jorden. Og den var vel blå, var det ikke det? Det var blå, den var dekket med vann, tror jeg. Og det var riktig temperatur, riktig trykk, tror jeg. Og dette voldsomt viktig hvis du skal gjøre noe på labben. Hvis vi har 1200 grader på labben, hva får jeg gjort da? Hæ? Får jeg ikke til noe?
Hvis det minus 100 grader da, hjelper det? Nei. Så vi opererer med standardtemperatur, 21,5 grader eller noe sånt. Da. Gjør vi ikke det? Jo, sånn som det er hjemme i stua. Så uten noen forstyrrende partikler, uten noen forstyrrende kjemikalier. Og det er viktig. Jeg tror ikke Gud er en ordens Gud, er han ikke det? Ja, driver ikke sånn og surrer? Nei. Og så i tillegg til den hellige ånd, som svevde over vannet, så var Jesus kom der med en gang. Han sa, la det bli lys, og det ble lys. Han så at det var godt. Altså, Guds visdom måtte på plass. Og Jesus kom gående der, og han var med. Det var ikke noe sol. Jesus var ikke sola, var han der? Nei, han var lyset. Han er lyset. Han kommer til å være lyset når vi kommer til himmelen også. Bare les åpenbaringen. Han er lyset når vi kommer til himmelen. Gud er Faderen, herligheten. Jesus er lyset. Amen. Hæ? Så hvis dere skulle begynne å gjøre noe på Mars, så kan dere bare se hvordan det hadde gått hvis ikke Gud hadde skapt på sin måte her. Og Mars er jo helt umulig sted. Og nå skal de liksom bygge masse greier på Mars for at vi skal flytte dit. Nei, Faderen han gjorde det sånn at de skulle ha det maksimalt bra. Det var oss han skapte det for, var det ikke det? Hæ? Det er vi som er sentrumet. Vi menneskene som var skapt i Guds bilde. Det var det handlet om, var det ikke det? Ja, og hvorfor skal vi opp på Mars? Det er mye enklere å fikse Sahara. Så min visjon er, gjør Sahara grønn, så blir alt bra. Ja, da løser vi alle klimaproblemer hvis det er noen. Og så videre. Så gjør vi det grønt. Ja. Nei, jeg tror med det trykket her, det lave trykket her, så tror jeg vi får, altså, det er ikke sånn i Sahara dere, at det er så lavt trykk, er det vel? Det er vel ikke så mye karbondioksid heller i Sahara, er det vel? Nei, det eneste som mangler i Sahara er vann. Ja, så fikser vi det. Vet dere hvor stor den der, de sjøene var som lå i Sahara før? Hvor store de var? Kjempestore. Så nå begynner vi å tenke, altså det var en venn av meg som jeg snakket med i morges. Han hadde et møte med noen milliardærer i Spania, og så lanserte han tanken, la oss gjøre Sahara grønn. Ja, det er nok med en milliardær i dollar. Holder det. Problemet var at de drev med yoga, så det var ikke så spennende likevel. Ah. Jeg er ikke noe sånn som Danny her, han skulle få foran om det, men jeg tror at det er litt høy temperatur der ute. Hæ? Det var godt han ikke prøvde å plassere noen planter i den temperaturen, jeg er enig. Eller på temperaturen som finnes på Mars. Nei, ned på her. Så har vi de riktige temperaturene. Men Gud måtte jo på dag to, så måtte han gjøre noe med dette her, altså. Og her er det så mye spennende vitenskap, dere. Og det forbauser meg når jeg går inn i Journal of hva heter det? Atmosphere Science. Eller alle disse journalene som opererer rundt studiet på hva som finnes her i disse forskjellige sfærene her lagen utover, så finner jeg forbausende lite. Jeg har sett på en del artikler og sånn, og det er jo noe... Neste slide. Så det er jo litt sånne undersøkelser både på temperatur og på trykk utover det her. Men jeg tror det er altså på dag to så fiksa Gud dette her greiene her. Og dette var et vrinen greie på dag to, særlig fordi det skulle jo komme en flom. Og han måtte ha mye mer fuktighet i disse lagene her enn senere.
Så her er det utrolig mye spennende å forske på som ikke jeg skal gå inn på. Men dere har hørt så mye om design. Det er det mest tullete ordet jeg har vært borti, for det er så lite. Hvis jeg skal lage en bil, og så kommer jeg med en idé om en bil, og så lager jeg et design av en bil, og så stopper jeg. Og så gjør jeg ikke noe mer. Blir det en bil av det? Er Gud bare en designer? Nei. Hæ? Det er så intelligent design. Det er så dumt. Jeg må bare si det. Det er det dummeste jeg vet om, for jeg er en oppfinner. Jeg må fullføre. Jeg må gjøre ferdig. Ikke sant? Design, det blir redesign og design og redesign. Det er greit. Men jeg må da begynne å tegne noe av det jeg har designet, må ikke det? Jeg må lage 3D-tegninger. Og så må jeg vel begynne å konstruere noe, må jeg ikke? Ja. Så det er så mange flere ting. Faderen, han jobba sammen med Jesus og den hellige ånd i disse 6 dagene. Han jobba i 6 dager. Det står det. Han hvilte etter hele sin jobb den 7. dag. Arbeid, work. He rested after his work. Sånn. De gjorde en jobb sammen. De skapte ut av intet, ja. Men de gjorde en jobb sammen. Og det er derfor Den hellige ånd på pinseaften er så viktig at Den hellige ånd var med her. For det måtte skje over hele kloden på en gang. Kan du tenke deg hvor mange plankton du skulle lage millioner av steder over alt på en gang rundt hele kloden? Hvordan skal dere få til det hvis du var et menneske? Hadde du klart det? Nei, du hadde konsentrert deg om et bitte punkt i havet og prøvd å få til noe der. Men Helligånd, han fikk det til over hele kloden på en gang. For han var overalt. Han er 7 Guds øyne. Han er 7 Guds fakler. Og han fyller oss. Han er inni oss. Amen. Er ikke det herlig? Ja, så vi må altså ha riktige forhold her. Riktige systemer, riktige kombinasjoner, riktige interaksjoner, riktige kombinasjoner, hva? Riktige fordeling, riktig trykk, riktige konsentrasjoner, riktig tribologi. Hva er det? Det er tribologi? Nei. Nei, ikke så farlig. Er dere enig? Var Gud en flink mekaniker? Ja, verdens beste. Absolutt verdens beste mekaniker. Og Jesus var sikkert med på det. Hæ? Jesus, verdens beste mekaniker. Amen. Selvfølgelig var han det. Helt enig? Ja, og her ser dere her kommer det mange fag fram. Ja, Gud jobba. Og så fikk han fram kanskje hundrevis av akademiske fag som kommer fram her. Og til og med masse fag som universitetsfag som vi ikke engang har funnet på enda. Ja, massevis av dem. Ja, fordi at kirka har slutta å følge med på utdannelsen, så stopper alt opp. Ja, og så får vi genetikk som bare brytes ned, som går nedover. Så får vi folk som fornekter virkeligheten fullstendig, og så skal de lage vitenskap ut av det. Nei, han samla vannet her, og dette vannet som han gjorde her, og han gjorde det sånn at han sa til og med at dette, sa han det at det var overmåte godt den dagen her? Sa han at det var godt den dagen her? Did God say it was good? That day? Where? And it was so. No, it doesn't say it was good. So why? Så atmosfæren som ble skapt, måtte jo ha samme temperatur og fuktighet over hele kloden. Og det måtte raskt ned med strålingen, og vi måtte få et perfekt klima. Og Gud visste det at det var ikke bra, for da ble menneskene levende 900 og nesten 1000 år. Så det visste han, det var ikke bra. Vi mennesker tåler ikke det, for vi synder jo så inn i hampen, altså. Og hvis vi skal føde barn til vi er 500-600 år, altså, ja, ja, ja. Og Eva og Adam fikk jo 70 barn eller noe sånt nå. Ja, gjorde de ikke det? Sånn cirka.
Ja. Så det var ikke særlig bra at det var så perfekt, men Gud visste jo noe annet. Han visste jo at det skulle komme da denne fordelingen her med disse fantastiske edelgassene her. Har du tenkt på hvorfor det er så masse edelgasser i atmosfæren? Hæ? Hvem har tenkt på det? Hvem har forsket på det? Det er merkelig. Rart. Jeg tror disse edelgassene har en utrolig viktig rolle. De stabiliserer. De sikrer at konsentrasjonen ligger på... Hva ligger den på? 20,946. Ikke 20,945, men 20,946. Tre decimaler. Er ikke det herlig? Hæ? Ja, den der karbondioksiden, da. Ja, nå sier de den over 40, 400. Hvem er det som er sikker på det? Tror dere på den? Ja, og du har funnet ut at den er bra? Nei, det må du gjøre. Kalibrering er veldig viktig. Og så bør det kalibreres alle instrumentene over hele verden, og alle de spektrofotometrene som brukes over hele verden, de må også kalibreres alle sammen for å sikre seg. Og jeg er kjemiker, så litt kan jeg om det. Og soliditeten i vannet, saltinnholdet varierer jo selvfølgelig, det skjønner vi, va? Men forholdet innenfor saliniteten varierer ikke i det hele tatt. Herlig, amen. Ikke det fantastisk hva Gud gjorde? Ja? Fiksa det. Han gjorde det. Så er det dag tre. Og dere kan teksten, ikke? Så jeg bør ikke lese det. Ja, dere kan teksten på dag tre. Og så fikk fram jorda. Jorda kom fram, og plantene begynte å vokse, og så videre. Så fikk vi... Hva skjedde nå? Og på forhånd her, så var altså alle stoffene klargjort på dag en og dag to. Så hadde Faderen, Sønn og Ånd jobbet intenst for å sikre seg at plantene kunne leve. For eksempel her, alle planter, altså dere vet jo at mesteparten av plantene er under jorda, ikke sant? Det der det er mest spennende. For en verden under der. Og de plantene de trenger jo næringsstoffer, gjør ikke? Jo, masse forskjellige stoffer. Er du enig i det? Og så måtte jorda, den måtte bestå av litt forskjellig leire og litt av hvert. Det er vel noen av dere som kan det. Her har du fordelingen av jorda, hvordan den skulle se ut. Opprinnelig så var den jo helt ren og fin. Men så fiksa Gud det sånn på dag tre. Og han begynte altså på dag to, tror jeg allerede. Sånn at du fikk nok av det du trengte for at du skulle få et fullvoksent tre stående rett opp. For det treet skulle jo gi frukt til Adam. Er du enig? På dag seks, var det ikke det? Adam kunne ikke gå i mange dager uten å spise. Enig i det? Ja, han måtte ha noe å spise. Ja, det er bra. Og så på dag tre, så tror jeg også at det skjedde en hel masse spennende i forhold til bakteriene i lufta. Har dere studert det? Spennende saker. Hele atmosfæren er full av bakterier i massevis, i mengder. Ja, hva gjør de der? Ja, hva er det som lager skyene, tror dere? Ja, det er jo bare sånn fuktighet, det som samler seg mye på SDA. Nei, det er ikke bare det. Nei, det er mye spennende her, som hydrologene kunne forske på litt dypere. Men nå må kirka begynne å skjønne at de må være med på leken her, og være med å utdanne. I stedet så blir det bare søppelproduksjon. Ja. Så her er også svovelsyklusene i svovelsyklusene. Alle syklusene må på plass. Alle de gode syklusene må på plass. Så kommer det ingenting til cellene. Og disse her, og det samme gjelder i havet, nitrogensyklusen, og de der protoklorkokkene, cyanobakteriene. I havet er det to stykker av dem, og de produserer mer oksygen enn hele den tropiske skogen. Det er bare to arter, altså, i kjønnet. Ja, så hva gjør alle de andre artene i kjønnet, da? Ja, det er så veldig fint med dette miljøgreiene.
Så Jesus og den hellige ånd hadde nok å gjøre for å få disse syklusene til å stemme og få dem til å passe. Nitrogensykluser og sammenhenger mellom karbon, svovel og nitrogen. Veldig viktige saker. Jeg var også inne på planten her, som dere ser. Dette er en helt fantastisk spennende verden, dere, som dere må gå inn på. Hva er det de driver med, disse plantene her? Hva er det som skjer rundt dem? Tror du det er bare bier som holder på der, eller? Hæ? Det er bare biene som holder på å forsvinne. For noe fjas og tull. Det er noe så tullete. Det er bare de som driver med pollen. Nei da. Pollinering. Er det bare bier som driver med pollinering? Hæ? Eller er det 1000 andre insekter som driver på? Så er det dag 4. Dere kan teksten der også, så jeg slipper å lese, så bruker jeg opp tida mi. Dere må lese det grundig, altså. Og dette ute i verdensrommet skal være så komplekst. Bare glem det. Det ute i verdensrommet er totalt uinteressant i forhold til biologien. Det ute i verdensrommet er totalt uinteressant i forhold til biologien. Biologien er uendelig mye mer komplisert. Hæ? Hvor mange celler har dere i kroppen deres? 3,72 trillioner ganger 10 i 13 celler har dere i kroppen deres. Og det er ganske nøyaktig telt. Jeg leste det i går på Store norske leksikon. Ja, men det er jo håpløst å lese det der. Du må lese artikkelen. Den vitenskapelige artikkelen, ja. Ja, altså jeg tok trillion, altså amerikanske trillion, og billion, altså 10-13 billion. Ja, 3,72. Ja. Så stjernene er vakre og flotte, og ære være Danny som forsker på det. Veldig bra. Men for meg er dette her utrolig enkelt. Det er simpelt. Veldig simple greier. Så etter 4 dager så har vi nok mikroorganismer og næringsstoffer til å sikre atmosfæren, jord og sjø for optimal planteproduksjon. Ok, da er fotosyntesen i gang. Alle planter, hvor mange planter er det? Jeg har forsket på det også, jeg. Jeg husker ikke det. Det er bare helt enormt, altså, hvor mange planter det er. Har dere studert 1 kvadratmeter noen gang? Har dere ikke? Det bør dere gjøre. Det er fantastisk moro. For det kommer du aldri til å bli ferdig med, den kvadratmeteren, skjønner du. Så gasser i atmosfæren er stabilisert. Og det må være en stabilisering her og en balanse som er helt unikt. Og det må til. Ellers så får du ikke. Og nok oksygen må tilføres i balansen hele tiden. Jeg er enig i det. Gud måtte, det kunne ikke skje et... Altså, nå skal vi se. Nå plasserer jeg oksygennivået sånn i atmosfæren, og så tilfører han ingen oksygen til, gjør han vel? Han kunne ikke gjøre det. Han måtte med en gang få plantene og alle mikroorganismene i havet til å begynne å produsere oksygen. Er dere enig i det? Er dere enig i det? Det måtte skje. Det kunne ikke vente i mange uker eller måneder. Hæ? Og i hvert fall ikke 100 000 år. Hæ? Det er helt ulogisk. Selvfølgelig, alt dette må på plass ganske så fort. Men så går det ikke. Jeg er enig i det. Det er bra. Og dag 5, så vet vi, da kom noen interessante arter her. Noen av dem i sjøen. Noen bakterier som er her. Det er flott, hva? Fin, da. Er ikke han fin? Det er fin, det er vakkert. Ja. Ja, så det er zoologi. Men det kunne vi gått innom. Altså, det er masse fag der vi kunne studert der. Dere fikk jo se noe i går av Andy. Bare ett insekt. Hva med de 1 million andre? Ja. Så kom vi rett ned i cellene nå. Og hvis vi studerer bare membranene til en gram-negativ bakterie, ikke sant? Tror du at vi har løst... Altså, jeg driver og kopierer litt av den løsningen der, da. I noen teknologier.
Men det er ikke mine det er lett, altså. Det er avanserte saker. Ja. Og hva som foregår inne i en celle her, er hele poenget. Altså, det kan bare foregå inni celler og bakterier. Biologiske reaksjoner kan kun skje inni celler og bakterier. Ikke utenfor. Så cellene må være på plass først. Samme av hva dere sier. Vi kan prøve å argumentere med meg. Det hadde vært veldig moro om dere prøvde. Ja. Så dag 6 så kommer jo kroppen og mennesket. Og der ser du også tallet. Nå gikk du litt fort her. Litt tilbake. Du hoppet over sliden. Og opp en. Hæ? Må jeg klikke? Nei. Der, ja. Sånn at hele organismen i seg selv må fungere sammen. Og det å få til en baby. Dere kan tenke dere, hvor mange ganger kopierer du en celle for å få til en baby? Og så kommer det faktisk ut en levende baby. Er det mulig? Så skjer det masse feil hele tiden. Det gjør ikke det. Hvorfor gjør det ikke det? Jo, noe går det litt galt med, men det kommer faktisk ut levende babyer. Så det må skje noen milliarder kopieringer uten feil. Er dere enige? Ja, så nå bør vi kanskje prøve å finne ut hvorfor det. Hva er det som driver og styrer her, sånn at vi får faktisk levende babyer? Så dette må samspille hele tiden, og du kan ikke ha en full organisme uten at du har avføring. Enig? Og matinntak. Du må få inn mat, og så må du få ut maten. Enig i det? Ok, hvordan skal cellene få til det når du ikke har en organisme? Altså, cellene vil jo ikke leve uten at du får ikke tilført næring til cellene uten at du har omsetning av mat og avføring. Sånn blir det med cellene også. Nå skal vi gå litt løs på det jeg egentlig skal snakke om. Hvordan skal vi lage en protozoo? Hvordan skal vi lage en hva var det for noe det het? Den første urcella som vi hørte om. Er det noen som husker når de sier at den ble til? En halv milliard år siden? Tre og en halv. Nei, det var cyanobakterien. Det var 3,6. Nei, cyanobakterien skal liksom være enklere, men han er ikke det, altså. Så her har du tre varianter av denne varianten her. Omtrent sånn ser de ut. Og de skal være så enkle. Og enda enklere. De er så enkle. Finns ikke enkle i hele tatt. Vi vet nesten ikke noe om det. Og hvor avansert går det an dette her, alle disse her organellene inni her, hvordan disse her virker seg imellom, det er bare helt eventyrlig. Og det sier til og med at mitokondrien, altså, hun her vet du, hun her er Margaret Lynn, jødinnen Lynn. Her er boka hennes, faktiske bok. Hun skrev om Symbiotic Planet. Den fikk hun masse motbør for, men så skrev hun om den første cyanobakterien, og det fikk hun pluss på. Og det var hun som fant på den ideen om 3,6 milliarder år siden. Men dette er vel cirka 1,5 milliarder, litt annet? Eller kanskje, ja, jeg vet ikke. Men det som hele tiden er poenget, er det at du får ingen, nå vet jeg ikke hva tiden min går, men dere får ingen. Alt det som kommer inn, jeg snakket om renhet, jo ikke. Alt som kommer inn i cellen må være rent. Alt som kommer ut av cellen må være rent. Er allerede tida gått? Ja, det er synd for deg. Ioner inn og ut, og alle stoffer som må komme inn må være ultrarene. Og de må være riktig konsentrasjon, og det må være riktig forbindelse på dem. Alle ioner, alle molekyler som kommer inn og ut i en celle, må havne der inne i akkurat de riktige konsentrasjoner
og renhet. Og derfor så kan bare dette skje innenfor membranens rekkefølge. Så dere viste dere nå hva membraner. Og det jeg nå visste, nå kommer jeg til egentlig det jeg skulle snakke om. Nå skjønner du hvor liten tid du har gitt meg. Tryptofan. Tror du den der aminosyren der kan bare leve sånn helt av seg selv i en ren tilstand? Og du hørte om det idiot, unnskyld. Det var ikke riktig sagt. Men det var et eksperiment i 1953 eller noe sånt. Ja. Hvordan ble dette laget? Den der, var ikke det enkelt, det molekylet der? Det er en av noen flere. Jo, de der måtte bli til ganske fort, for jeg så mister de sin renhet. Hvis jeg prøver å bruke noen av de stoffene der, og de er møkkete, kan du bare glemme det. Og de blir møkkete i løpet av sekunder i naturen. Okay? Mens inne i, så fungerer helt andre lover. Inni cellen går det bra. Så der får du en transport som er helt unik. Og konsentrasjonene blir helt riktige inni cellene. Og her har du massevis av disse her forskjellige aminosyrene som du trenger. Og så har du nukleinsyre, cytodin. De som danner DNA, ikke sant? Dere kjenner dem. Veldig vanskelig å lage. Det krever veldig avansert industri for å lage dem rene. Men kroppen klarer det. Og de produserer jo de fire byggeklossene der, som dere vet, i systemet. Men dette kan ikke holde på i mange år eller masse. Det må skje ganske fort. Hvis det ikke skjer med en gang, så er de allerede forurenset, og så har de ikke den konsentrasjonen de skal ha lenger. Og det må faktisk skje. Vi kan gjøre det på labben, men da er det jeg som styrer det. Og hvis jeg holder på labben flere enn noen minutter, så er det allerede forurenset på labben, og da fungerer det ikke lenger. Så selvfølgelig, på 6 dager. Gud måtte gjøre det på 6 dager. Selvfølgelig, sånn var det. Og for å lage disse membranene for å få renset greiene, så måtte han ha en masse fosfolipider. Veldig enkle molekyler, ikke sant? Sikkert ikke så lett å... Er det lett å lage? Nei. Og i hvert fall ikke disse her. Og så har du da hele prosessen av hvordan du bygger opp plasmamembranene, både utenfor bakterier og utenfor celler. Sant? Og så har du også masse spennende biokjemiske stoffer som du også må lage. Ikke sant? Og alt dette må på en måte på plass i løpet av kort tid. Og det er det som er sannheten, dere. Alle disse stoffene her måtte på plass på kort tid. De kunne ikke operere utenfor celler. Ikke sant? Alle organismer måtte være på plass på forhånd. Det kunne ikke være sånn at du hadde bare en her og en der. Du måtte til og med ha symbioser, og det var det faktisk hun var inne på, hun gjorde inne her. Så hun var inne på noe. Den symbiotiske planet. Alt er avhengig av hverandre. Alle organismer er avhengig av hverandre. Alle bakterier er avhengig av hverandre. Du kan ikke få til én type bakterie og så tro at de skal leve eller klare seg. Nei, det er ikke sånn det er. Så bare for etter 3. dagen for eksempel, så kan du jo se bare at vi kommer opp med en del fag som er veldig interessante og som vi kan bygge videre på. Skal vi se. Og tidens tegn som Jesus snakket om, jeg skal ikke komme inn på det. Og når vi kommer inn til selve den biokjemiske produksjonslinjen inni kroppen, og hva som skjer inni cellene for å få det til å skje, og hva som må til for at det skal kunne skje, de systemene som måtte til for å produsere de byggeklossene til DNA, er jo alt må være på plass på en gang. Så Faderen og Sønnen og Ånden hadde rimelig mye å gjøre. Ikke sant? Og det var masse millioner av greier. Og de skulle også sette sammen til noen ting, disse stoffene, og bare for å... Jeg skal snart avrunde. Veldig synd, for jeg har 5 timer til.
Hvordan, dere, hvordan lage et, glukagon? Et sånt protein. Ok. Jo, du må ha... Hva må du ha? Du må ha et tRNA-molekyl. Veldig enkelt, ikke sant? 50 sRNA må du ha, og så må du ha 30 sRNA. Og så må du inn sette dette sammen til maskineriet, som heter translasjon, for å lage det proteinet som er i midten der. Ok? Hvordan kan dette gå til? Det. Ja. Ja, helt av seg selv. Og jeg kan bare fortelle at disse RNA-molekylene her, de tåler ikke så lang tid av seg selv. De må omsettes ganske fort og settes i fart, og de blir stadig nyprodusert, disse molekylene, og de må operere sammen. Og sekvensen, bare for å ta sekvensen til den glukagonet, det er proteinsekvensen, ok? Dere klarer vel å lese det her, ikke sant? Dere klarer det? Ja, og så klarer dere også da ta... Ja, men transkripsjonen har vi ikke snakket om i hele tatt. Ja, så først må du jo lage mRNA. Vær så god. Ja, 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 enkelt. Og det er tatt fra DNA. RNA-verden blir fornekta i dag, fordi de er redde for evolusjonsteorien. Så de bremser fullstendig evolusjonsteorien, bremser hele den store akademiverdenen. Og den medisinske verden og medisinske forskningen går langsommere og langsommere på grunn av evolusjonslæren. Altså, dette må skje i løpet av minutter. Og her har det også et annet eksempel fra forskjellige stoffer som trengs for å lage pre-mRNA bare i denne histolotin som vi snakket om. Men nå skal jeg stoppe. Altså, dette er en serie av undervisning om hva som skjedde disse 6 dagene. Og jeg kan holde på i mange, mange timer, men da hadde jo da det sovnet hele gjengen. Men dette her er et så stort faglig område og vitenskapelig område som nå er stoppet helt opp, fordi man tar utgangspunkt i en idiotisk teori som ingen skjønner noe av. Denne, hvis vi tar utgangspunkt i Bibelen og begynner å forske ordentlig igjen, så kan vi nå da begynne å gå i dybden på det som er virkeligheten, og studere de virkelige tingene, og komme med mye større oppfinnelser, mye større gjennombrudd i den medisinske verden enn det har gjort hittil. Og jeg har nettopp startet et stort initiativ, som heter Det Norske Initiativ, som også ser ut til å bli verdensinitiativ. Det er hvordan vi skal forsvare oss mot en virkelig pandemi. En virkelig alvorlig pandemi. Ok? Jeg er selv virolog. Jeg har forsket i 30 år på virus. Og skjønte jo ingenting av hva som skjedde nå. Og det som er hele poenget... Eller, kan jeg få si det til slutt? Ja, veldig raskt. Et nytt tema er vanskelig å gjøre kort, er det ikke det, Frank? Nei, ja, jeg vet det. Men husk det at det var ingen forskere som virkelig kunne dette, som ble forespurt under pandemien. Da var det fullstendig tørke. Ingen vitenskap virkelig som kunne denne vitenskapen, som virkelig kunne medisin her, ble forespurt på hvordan vi skulle jobbe mot denne såkalte pandemien. Ok? Jeg ringte rundt i Norges land og fant ut det samme. Folk ble ikke forespurt, og så ble det ikke gitt noen penger til forskning noe mer. Er det sant? Så det ble fullstendig tørking. Så det er ikke noe vits å snakke med ekspertene på universitetene og sykehusene, for det at dette skjønner vi mye bedre selv. Ikke sant? Er det lurt? Nei. Og der ble vel både politikere og andre lurt av et eller annet. Vi vet ikke hva det er. Og det er spennende, men vi må nå ta ansvar igjen som kirke. Vi må satse nå virkelig som kirke og bistå tilbake til samfunnet og universitetet. Yes. Yes. Takk skal du ha, Frank. Takk skal du ha.